Han er tilbake på gamle trakter, og minnet blir vektet til liv. Dårlige minne. Han var avhengig. En trang som drev han hit nærast daglig i over 15 år, verker nå fjern. Men Ivar Erik husker likevel godt hvordan det hele startet. Og som så ofte begynte det veldig uskyldig. Husker han godt første gangen. Dette dagen, det var noe en... Det var så fin høstdag, var det. Jeg husker det var en klare, fine, blå himmel og sola skjein. Ja, litt slik som i dag da. Det var ikke snø, rett nok. Og det var noen, ja, det var noen kamerater da som hadde noe liksom lukket meg med på dette. Ja, det var liksom meningen at det skulle være denne ene gangen. Men så ga det meg nok. Det ga meg noe som er vanskelig å sette ord på her i dag. Det var vel noe med dette, det sosiale samværet, ikke sant? Den løse praten, vaflene og så videre. Og, ja, det førte i alle fall til det da. At jeg reier med meg enda en gang, jeg, bare en liten vekke senere, vet du. Og, det er vel da en for alvor kan si at helvete brant løst. Ivar Erik tilhører den eksklusive gruppa her i landet som har diagnosen dugnadsnarkoman. Det som for folk flest blir oppfattet som en positiv aktivitet for fellesskapen, arter seg for han og blir det reneste marerittet. I løpet av bare noen få vekker, så var livet mitt snutt helt opp ned, altså. Plutselig så var ikke det den dugnaden her i bygda som gikk meg hus forbi. Jeg var med på absolutt alt som var. Og det at folk her i bygdene begynte å kalle meg for dugnadskongen eller arbeidshjørnet. Det gjorde ikke ting bedre. Nei, tvert imot altså. Jeg ble bare enda mer gira. Jeg tror gira var jeg at jeg ikke lenger var i stand til å utføre betalt arbeid. Jeg skal fortelle deg, for jeg fikk til med arbeidsgiveren min med på det. At jeg ikke lenger skulle ha løn for den jobben jeg gjorde. Ja, ikke at det var så vanskelig akkurat. Livet som dugnadsavhengig fikk flere smertelige følger for Ivar Erik. Mellom annet oppdaget han at de han trodde var venner begynte å utnytte han på det groveste når det sto som dårligast til. Og det frekkeste eksempelet, vet du, som jeg har fått referert i ettertid, da, jeg var noe alldeles med eier vær i disse dagene da, det var altså naboen min som ved å kalle beisen dette huset sitt for dugnad, fikk meg til å gjøre hele fordømre jobben gratis. Det er så frekt. Men selv om Ivar Erik har begynt å fungere i arbeidslivet igjen, og har fått avstand fra trangen til å være avhengig, så holder han seg langt unna dugnader. For han vet så inderlig vel hva skade de kan føre til.